kjennes rart, alt kjennes galt. For er det sant, har jeg blitt gal? Bare hvit støy. En grusom frykt fyller hver celle av min kropp. Hodet, føttene, magen, bena, hendene, sjelen. Jeg er livredd, men i trygghet. Jeg har panikk, men er ikke i fare. Verden, virkeligheten og fornuften løses opp, og det er da det slår meg. Dette regnestykket har bare ett svar. Det jeg frykter aller mest har skjedd. Jeg må ha blitt gal. Bare hvit støy. Bare hvit støy.